Folk må skille seg. Folk må skille seg og få ny kjæreste, en flyreise unna. Det er veldig avsluppende å lese på flyet, langt under rot og oppvask og andre distraherende gjøremål. Og etter skilsmissen, finn deg en kjæreste som leser masse. Da får du også ro til å gjøre det samme. Eller gift deg med en bibliotekar. Eller få din nye ikke-bibliotekarmann til å begynne å lese. Nå, etter 22 år med en bibliotekar, så leser han hele tiden, og vel så mye som meg. Så eksempelets makt, den er stor. Jeg synes det er fint å være gift med en som har andre interesser enn meg. Jeg liker best å lese når jeg er sammen med andre. Alene så føler jeg mye sterkere behov for å sjekke telefonen og for å være med i verden. Når jeg er sammen med andre som holder på med sin egen greie, så holder jeg mye bedre på konsentrasjonen. Slutt å se så mye på TV-serier. Det er nok det aller beste trikset. For får du lyst til å se en enkel underholdnings-TV-serie, så finn heller en bok som er enkel underholdning. Og les det du vil. Ikke det du tror du vil. Og i alle fall ikke det du tror andre vil at du skal lese. Ja til mer lesing av serieromaner. Jeg er i den gøyale småbarnsfasen, der jeg må sitte vakt på gangen i minst en halvtime etter at barna er lagt, for å passe på at de ikke rømmer eller blir mørkredde. Og derfor har jeg fast en bok liggende klar på hylla i gangen, som jeg leser i mens jeg sitter på gulvet i synsfeltet til barna. Bonus, de ser meg lese. Du bør ha bøker liggende på mange ulike steder i huset, der du ofte sitter stille en liten periode. For eksempel på kjøkkenbordet. Jeg har alltid en bok på nattbordet, en bok i stua og en på iPaden. Den som blir lest minst er nok den som ligger på nattbordet, for jeg prøver jo som regel å sove når jeg først legger meg i senga. Eller så kan du lese når Liverpool eller Tottenham spiller kamp. Jeg gjør det, da forsvinner mine 4 fotballfrelste fyrer ned i kjelleren, og jeg har stua for meg selv i 2 ganger 45 minutter, pluss tilleggstid. Det hjelper å ha en hund som sover ved siden av. Å legge mobilen langt utenfor rekkevidde er selvfølgelig et must. Vi har en hylle inne i et skap som fungerer som parkeringsplass. Hvis du drar med deg mobilen på sengekanten, som man jo selvfølgelig ikke skal, det er å lese en e-bok på mobilen, i stedet for å surfe på nett. Det hjelper jo ikke på skjermlyset, men det hjelper på selvfølelsen. Eller så kan du skaffe deg en jobb i en annen kommune enn der du bor. Reis 24 minutter med toget hver vei, putt mobilen i veska, bestem deg for å lese. Vi pusset opp stua i fjor og kjøpte en større TV, og noe som igjen betydde at den måtte flyttes til en annen vegg, og plutselig ble det plass til en lesekrok. Fra da så har jeg suttet der og lest, med det resultatet at jeg ikke engang har fått hengt bildene mine opp på veggen igjen. Jeg har en stol i en krok som kun er viet til lesing. Det er det eneste jeg gjør i den kroken. Stolen og lysforholdene er perfekte, og kroken er utformet over tid til å tilfredsstille alle mine behov som leser. Og det betyr post-it-lapper i forskjellige format og farger, gode kulepenner til understreking, og en bokhylle med en blanding av favorittbøker og kommende leseprosjekt, og planter som bøyer seg over stolen og skaper stemning. Når jeg setter meg ned, har jeg en kopp med favoritteen min, og så ber jeg Google Home spille av en sang, hvis jeg er så heldig at den boka jeg leser har fått sin egen sang. For eksempel På sporet av den tappte tid. Det forbinder jeg veldig sterkt med Clair de Lune av Claude Debussy. Det hjelper med vin, men å si at jeg må ha det for å lese, det blir litt vel friskt. Jeg begynner lesinga sånn i 7-tida, og leser til ca. 11:30. Og hvis jeg har fullført boka, så feirer jeg gjerne med et glass vin for å klappe meg selv på skuldra. Hvis boka har vært god, så trenger jeg jo ikke å belønne meg selv da. Det holder kanskje bare med leseopplevelsen. Jeg pleier å stå opp før resten av familien i helgene. Noen timer alene er bra for lesing. Etter middag så hender det også at jeg innbiller folk rundt meg at jeg må ha en liten middagslur. Men i virkeligheten så lurer jeg meg bare til litt kvalitetstid med en bok. Og jeg liker godt å lese når roen har senket seg om kvelden. I hjørnet av sofaen, godt under teppet. Eller på hyttetur med fyr i peisen og ingen internett. Første bud for å kunne lese en sånn 10-12 bøker i måneden, det er å ha veldig slakke tøyler i heimen når det gjelder gaming og YouTube for ungene. Jeg har slakke tøyler for meg selv når det gjelder YouTube og TV-serier 1 uke i måneden. Da er jeg lesefri, jeg ser tull og tøys på TV, hører podcast og sjekker ut nettserier som er blitt anbefalt. Da får jeg et avbrekk for lesingen. Vær hjemme når du har håndverkere i huset som skal ordne et eller annet. Jeg var hjemme for å passe på at elektrikerne hang lampen i en fin høyde, og måtte ha noe å lese sånn at jeg kunne gli ubemerket inn i sofaen mens de jobbet.
Og da fikk jeg endelig begynt på en bok som jeg har tenkt på at jeg skulle lese i mange år. God idé. Dette kan du jo gjøre med alle håndverkerbesøk. De sier jo at de skal komme mellom 8 og 12, ikke sant? Og 11:15 så ringer de og sier at de blir litt forsinket. Og hvis du er riktig heldig, eller uheldig da, så kan du få 5 timer lesetid der, mens du venter. Hvis jeg har hatt en lengre periode uten å ha lyst til å lese noe, så hender det å hjelpe å bytte sjanger, for eksempel fra novelle til grafisk roman. Er det ingen som leser på badet eller på do? Jo, der ligger jo en kurv med alt av tegneserier. Lunsj, Kollektivet, Nemi. Da jeg abonnerte på Morgenbladet, så var den fast dolektyre. Det er veldig intellektuelle mennesker må også på do. Og veldig håndverkentusiastiske mennesker kan også lese. Lydbok og strikking er nemlig en uslåelig kombinasjon. Da kan man gjøre 2 kjekke ting samtidig. Jeg leser en hel haug med bøker samtidig. Som regel er det bare 5 av disse som jeg faktisk leser aktivt. Og blant de 5 som jeg leser aktivt, er det som regel stor variasjon. For eksempel en klassiker, en fagbok og en ungdomsbok. Jeg leser alltid minst en ungdomsbok som er lettlest, spennende og har god driv. Og som gjør at jeg bare ikke klarer å slutte å lese. For på denne måten så har jeg alltid en bok, uansett hva slags humør jeg er i. Koronakarantene.